Riise og Müller lanserte Nevo. Den ble en instant suksess. Av og til så vinner man mye på å ta bort noe. Og det man har tatt bort er klassiske rammerører. Riise og Müller ville lage en sykkel som fungerer like godt for kvinner og menn med lavt innsteg. Og det er nettopp denne åpningen som er en av årsakene til at Nevoen er en suksess. Det er en svært allsidig sykkel. Det er en sykkel som alle kan bruke. Om du er 1,50 så finnes en rammestørrelse for deg. Er du 2 meter så finnes en rammestørrelse for deg. Dette har komfort. Jeg sitter på et sete med en setedemper. Jeg har gode håndtak. Jeg kan justere styret i den vinkel jeg vil ha det. Alt ligger til rette for at du skal ha det godt på denne sykkelen. Selv om man har tatt bort et rammerør, så kan Riise og Müller dette her med rammedesign. Denne ramma er så stabil at du vil oppleve dette som en av de tryggeste syklene du har syklet på. Den kan leveres med frontbærer. Du kan laste på bagasjebrettet. Du kan få den i 2 versjoner. Denne jeg sitter på er en GT med bredere dekk. Denne her er den vanlige versjonen med smalere dekk. Vi har Nevoen stående klar til deg i butikken. Velkommen til en prøvekjøring. Vi ses!